Kommunene har en unik mulighet til å forebygge og forhindre utenforskap blant barn og unge. De bruker mye ressurser på å legge til rette for en god barndom og ungdomstid. Men investerer vi nok i dem som vi vet står i risiko for å falle utenfor? I KS skjer det veldig mye spennende utviklingsarbeid. Akkurat nå holder vi på å utvikle en modell som skal hjelpe kommuner og fylkeskommuner til å beregne hvor mye det faktisk lønner seg å forebygge framfor å reparere. Vi skal presentere den modellen på Arendalskonferansen. Jeg gleder meg veldig og håper at vi ses.